Fred være med dere. Vi er i dag her samlet for å høre på et innlegg fra vår kjære byrådsleder, Raymond Johansen. Jeg skal fortelle litt kort om han. Han har jo en lang politisk karriere, samtidig som han er en god venn av menigheten oppom gjennom årene. Som sagt er han en politiker fra Arbeiderpartiet. Han har vært leder for Oslos byråd siden 2015. Raymond Johansen var også da statssekretær i Utenriksdepartementet, og var involvert i blant annet når vi hadde behov for våre venner som var fast nede i Pakistan på grunn av religiøs forfølgelse. Dette var da under Jens Stoltenberg sin første og andre regjering, hvor hans fagfelt var fredsarbeid og utviklingsspørsmål i utenrikspolitikken. Han var også partisekretær i Arbeiderpartiet fra 2009 til 2015. Så nå vil jeg be byrådsleder Raymond Johansen om å komme på talerstolen og holde et kort innlegg til forsamlingen. Raymond, ordet er ditt. Salam aleikum. Tusen takk for invitasjonen til å komme her og si noen ord til mine kjære naboer. Jeg bor rett ved siden av her på Lindeberg. Og når jeg har gjester, så pleier jeg alltid å forklare dem at ta akkurat ved moskeen til høyre, og så første vei til venstre igjen, og da kommer dere hjem til meg. Så dette bygget har blitt et fantastisk flott landemerke her på Furuset, og veldig glad i å ha dere som naboer. Samtidig vil jeg benytte anledningen til å takke menigheten for det arbeidet dere gjør, og det arbeidet dere også gjør i forhold til interreligiøs dialog. Jeg er veldig opptatt av Ahmadiyyaenes posisjon og stilling i Pakistan. Har tatt det opp med myndighetene der, og også med indonesiske myndigheter hvor det har vært naturlig. Det å ha religionsfrihet og respekt for ulik utøvelse av religion er helt avgjørende. Vi ser nå at de religiøse konfliktene vi for eksempel har mellom shia og sunnier er noe av de mest blodige og alvorlige konfliktene vi nå har i Midtøsten. Jeg mener at grunnleggeren av menigheten i 1889, Ghulams uttalelser knyttet til jihad, hvor han snakket om at nå var det snakk om å bruke pennen og ikke sverdet, er et klokt budskap å overføre til alle sekter og alle religioner. Jeg har vært mye i Midtøsten, mye i Pakistan, har jobbet mye med fredsprosessen Israel-Palestina, og også sett den religiøse, eller i hvert fall unnskyldningen for å finne løsninger som man bruker i religionen. Og det er så tydelig å være opptatt av kjærlighetens budskap, forsoningen og forståelsen er grunnleggende i dag hvis vi skal klare å nå de målene om fred og forsoning, at hvert menneske fritt skal kunne utøve sin religion og være et fritt menneske til å leve sine liv i fravær av krig. Jeg håper at dere vil fortsette å gi de positive bidragene til byen gjennom dugnadsinnsatsen i Frognerparken, og jeg vet at det også skal være flere steder, så mener jeg det er et veldig positivt og viktig bidrag. Så vil jeg fortsette å ønske å jobbe sammen med menigheten og andre menigheter når det gjelder fred og forsoning. Dere har mye å bidra til i forhold til det og erfaringer med å hindre radikalisering, som jeg mener er særdeles viktig i vår tid, og der tror jeg bidragene fra dere er grunnleggende. Så
Gratulerer med årskonferansen. Takk for å snakke kjærlighetens og fredens og forsoningens budskap. Det er det dessverre altfor stort behov for, også i 2016. Så tusen, tusen takk skal dere ha.